Ja, nå har du fartet mer enn de fleste. Du har jo alltid vært en forfatter, og er en forfatter som stadig er underveis. De første turene dine ut fra hjemlige trakter, hvor bar de hen? Ja, det... Jeg var en kort tid ansatt i norske intelligenssjeler som journalist i 1920. Da fikk jeg mitt første stipendium, sjefers legat. Det var visst 400 kroner, nå var det 600 da. Da gjorde jeg en liten tur ned til Danmark og Sverige, det var litt den gangen. Men i 1921, da begynte for alvor å farte. Som journalist i norske intelligenssjeler hadde jeg lært en ting som kommer og kommer til... Men alt jeg kom til veldig nytte som forfatter, det er det å samle stoff. Og jeg begynte da konsekvent på dette her ved å reise. Og så ble det med den norske Spitsbergen-ekspedisjonen, da sendt Hol til Svalbard i 1921. Dette ble liksom for alvor innledningen. Senere kom du til Finnmark, var det ikke sånn? Ja, 1923 var jeg oppe i Pasvik-Vassdraget. Og senere har jeg gått to ganger over Finnmarksvidda på ski. Og ellers er jeg der oppe der vasket gull om høsten og farer ned i svensk Lappland og finsk Lappmarken.